Programmet presenteres av Eiendomsmegler A, Haugesund Toppidrettsgymnas HTG, Assist, Leirvik Ur og Vikanes Bungum. Så glad blir en når en har vunnet sin første eliteseriekamp siden 29. juli. Ålesund-keeperen med Haugesund-aner Gudmund Kongsand sto som en levende vegg i drittværet på Haugesund stadion lørdag kveld. Og hadde det ikke vært for 29-åringen, hadde det også blitt bedre nattesøvn på straffesparkeksekutør Niklas Sandberg. Og Lars-Arne Nilsen hadde måttet vente enda lenger på sin første trepoenger som Ålesund-sjef. Lars-Arne Nilsen, du må være utrolig fornøyd etter denne 1-0-seieren her. Ja, vi veldig heldige, men det betyr ingenting akkurat nå. Det var store jubelscener inne i garderoben i dag. Det er som å vinne en cupfinale på overtid. Hva sier dere at dere vinner? Drar dere fordel av at FK Haugesund hadde en korte pause siden vikingkampen og at dere var friskere i beina? Eller, hva var det som gjorde det? Nei, det er vanskelig for meg å svare på det. Vi er litt heldige også. Det er jo ikke en kamp som vi er bedre enn Haugesund i. De brenner jo et straffespark. Vi har litt sånn stanginkamp, og så er det vanskelige forhold. Det blåser, og det er vanskelige forhold. Og det er jevn kamp egentlig. Så Haugesund er kanskje hakket bedre enn oss også, men de brenner straffespark, og da får vi et mål, og da vinner vi. Om det er fortjent eller ikke, det betyr ingenting akkurat nå. Beklager, forstørrer deg midt i mobilpraten her, men... Ja. Nei, det går fint, ja. Du, hva herlig var det? Dette var din første kamp på Haugesund stadion, selv om du er Haugesund her. Og så vinner dere hjemme 1-0. Nei, det var deilig. Vi har slitt litt, som alle vet. Så det var en personlig seier for oss som lag, og meg personlig selvfølgelig. Vi prøver å gjøre det litt frustrerte, og egentlig spiller litt sånn som de gjør på bortebane. Så de får smake litt sin egen medisin i dag, føler jeg. Selv om vi er heldige, og de kan fort score både 1 og 2 mål. Så nei, det var jævla deilig. Gir denne seieren deg et ørlite håp om at du skal berge plassen, eller er det toget godt? Nei, vi har jo et naivt håp selvfølgelig, så får vi bare se. Det har skjedd mirakler i fotball før, så vi er naive i troen, kan du si. Du er en unge mann ennå, 23 vel. Havner du i FK Haugesund en eller annen gang i løpet av karrieren? Det kan skje, det vet jeg ikke. Det må være timing for det. Ja. Ja. Men nå blir det en hyggelig busstur, ikke hjem igjen, det er vel bare til flyplassen, men endelig feire en seier, det er dere ikke vant med. Ja, nei, jeg skal opp til mamma og pappa inn og få meg en reka og en alkoholfri øl. Du koser deg. Takk for det. Ja, fine fyr, Sigurd Haugen. Ja, han har jo vært i FK Haugesund selvsagt, men det er mange år siden. Ja, da var han vel knapt guttespiller, så han har hatt en kronglete vei inn i toppfotballen og vært rundt om både her og der. Så det har vært artig å følge med Sigurd. Jeg hadde han blant annet på trening nå i sommer, så det var kjekt det. Helge, ja, vi står godt under taket her, Helge. Utrolig sur tap, selvsagt. Jeg må gå rett på scoringen. Treffer han så perfekt der han kaster henne at du ikke kan gjøre noe med han? Nei, jeg ser ingenting før han går over hovedet på meg, for det er så mye trafikk foran der. Så får han en ekstra dupp, og det tror jeg vinden skal ha litt av skylden for. Men så prøver jeg bare å få opp en arm, men han kommer fort. Hvordan forklarer du at dere ikke klarer å slå dette laget som bare har vunnet én kamp tidligere i sesongen? Enkelt i dag, vi setter jo ikke sjansene. Så har de en sånn dag der de setter den ene, og så offrer de seg fra en egen boks og har en keeper som har sin beste dag på jobben. Så nei, alle ære til deg for det da. Du ser kald ut, du får nesten komme deg inn. Ja, jeg har frøst nok i dag, synes jeg. Yes, sånn som du ser den situasjonen, kunne Helge gjort noe med scoringen? Utifra der som vi sitter så føler vi jo at skuddet ikke er spesielt hardt og ganske midt på mål. Så for meg der oppe som jeg satt, så det litt enkelt ut.
Skal vi se, Benjamin Tidemann, hvis du bare står der så må holde reglene her. Du er selvsagt skuffet. Hvordan forklarer du at dere taper mot Eliteseriens dårligste lag? Jamen, vi scorer ikke på nogen af vores chancer. Altså, det skal man jo ikke være raketforsker for at se, at vi ikke scorer i dag. At det er kæmpe yttur, og jamen, jeg ved ikke engang, om jeg skal være helt i sjælderen, eller jeg skal smile lidt af det, fordi vi spiller jo egentlig på mange måder en god kamp. Altså, hvad har de? Det er jo ikke, fordi de vælger chancer. Jeg tror, de har et, kanskje to skyt, og så den, de scorer på, som er overlægger ind. Og hvad har vi? Altså, nu har deres keeper de sidste 5-6 runder lavet kæmpe drops. Her så tager han jo 500% redninger. Altså, nej, jeg er skuffet. Men Jos gjorde klar til, at vi kan ikke hænge med hovederne. Vi har en vigtig kamp på lørdag, og den må vi være klar til. Tak for praten, Benjamin. Skal vi se. Vi skal få Kristoffer og Peter Sarkelsen. Skal få begge to poeng en gang, kanskje. Kristoffer, hvor sure er du nå etter dette tapet? Nei, det er veldig typisk oss. Tap mot sånne lag som har logget ned i driten og tap 7 eller 9 kamper før de møtte oss, og så snur de trenden. Og det gikk ikke vår vei i dag. Jeg må bare akseptere det. Keeperen her hadde jo årets kamp, om ikke karrierens største kamp, så ingenting ville inn i dag. Og ja, det var litt der vi var i dag. Så ser du forholdet nå, det var ikke så jævla enkelt å spille på det heller. Hva synes du om debutant Peter Tarkelsen sin innsats? Nei, jeg viste mye bra i dag. Han er bevegelig spiller, god fysikk, så nei, vi skal få mye glede av Terkel i de resterende kampene som kommer. Ja, du var tidvis friske ut på der i dag, Peter. Men hvordan var det å debutere i en sånn kamp som dette? Med det været? Det var jo ikke akkurat et dansk vær dette her nede. Vinden kunne jeg godt ha undværet, men regn og kulde, det er sånn som det er. Men det var deilig å debutere, det var deilig å komme i gang. Men selvfølgelig super skuffet og super ærgerlig over resultatet. Jeg føler, at vi leverer en prestasjon, der er til mer i dag. Så det er sånn litt ambivalent følelse lige nu. Men jeg følte egentlig, at jeg kom ind og fik leveret en god, stabil indsats og arbejdet hårdt og havde også en mulighed eller to for at score i dag. Og med lidt held, så kommer de ind i løbet af de næste par kampe. Det er lørdagskveld. Den skal jo egentlig fejre. Det er jo perfekt at fejre seier og sånt. Hvad skal du gøre nu, når det altså blev top? Nej, jeg siger ikke. Kramp, hva? Big Ben, du er god kompismann her nå. Ja, han hadde kramp etter 30 minutter, så han fikk ikke så hyggelig velkomst til Høyhuset nå, men nice weather, Ben. How was it Ben to be back in Høyhuset? It's fantastic to see back my friend and everything, and it's more fantastic because we will. What happened to your knee? Not my knee. I have a cramp everywhere because I run with Vadi. It's difficult. Er det ingenting der? Er det ingenting? Jostein Grinhaug, surt vær, møkkakamp. Hva tenker du når dere taper mot Ålesund? Jeg vil ikke si møkkakamp, det er møkkaresultat for oss. Innholdet i kampen er helt ok. Og så synes jeg at vi kunne kommet ut av det på en annen måte, men det ville jeg ikke. Hva tenker du når dere brenner svære sjanser den ene til den andre, og så får de det der målet på en av de få sjansene de har? Nei, det er frustrerende, og både for meg og for spillerne, men du må takle det. Du får sånne kamper, og det er måten du responderer på. Så jeg er spent på hva vi får ut av det mot Brann neste gang. Hadde dere vunnet i dag, så hadde dere omtrent berget plassen, men Tormod sier at den er berget allerede, sier han. Hva sier du? Ja, han er en god mann, han. Jeg tror vi rykker ned med 28 poeng, men du tenker vel på at vi kommer til å plukke poeng på de 20 siste, og det tror jeg også. Jeg tror ikke vi går på 8 strake tap. Vi skal karre til oss poeng, vi skal det. Men nå skal dette sure resultatet gå utover Brann da, neste lørdag? Ja da, vi må prøve å bounce back. Det er vel det handler om for oss nå. Har du forresten stått på sidelinjen i hver pissevær enn dette? Ja, vi har hatt såret vær før, men det ble skikkelig gale utover. Det så ut som vatten og la seg mer, sånn at det ble vanskelige forhold utover kampen.
Så det blir mye jobb med banen og trekke og pirke nå? Ja, det blir, blir mye jobb, men nå er det vel ja, er ikke 14 dager til det neste kamp, så vi skal få til det. Takk for praten, Jostein. Hei til slutt, Tormod. 28 poeng. Det holder ikke det. Da rykker du ned, sier Jostein. Er du så pessimistisk? Jeg tror faktisk det holder med 28 poeng også, faktisk. Jeg tror ikke de tar nok poeng i bånda, men med en seier til, så er det safe. Vi skal fra FK Haugesund sitt leietap mot Ålesund til Avaldsnes sitt like kjedelige tap for Rosenborg på Koteng Arena på søndag. Var det like surt vær der oppe? Nei, det var ikke det. Nei, det var ikke så galt. Det var ikke så kaldt som jeg fryktet heller, så det var, ja, kan ikke klage på været i hvert fall. Men det var surt tap, Olav. Har du kommet over det nå mandag ettermiddag? Ja, jeg begynner jo å komme med litt, men nei, det er fortsatt kjipt når jeg tenker på det, så ja. Forsvant håpet om gullet i og med tapet for Rosenborg? Nei, vi er jo fortsatt, det er fortsatt muligheter for å ta gull, men selvfølgelig blir det jo veldig mye vanskeligere nå da. Men vi har jo fortsatt muligheter, så det er ikke å hoppe helt vekk enda. Hvis vi ser på skåringene her, selv om Lisa Marie Karlseng Utland gir Rosenborg ledelsen etter 14 minutter, så henger dere med i kampen likevel i første der. Ja, vi er jo da. Når vi får en utligning der, så føler jeg liksom at vi har alle muligheter til å ta dette her hjem, og ja, det ser lyst ut liksom. Så. Ja, hva tenker du da Claire Polkinghorn nikker inn utligningen deres til 1-1 etter 33 minutter? Nei, da trodde jeg bare at nå skulle vi bare kjøre på og snu kampen helt og ta ledelsen, men det ble ikke helt sånn. Så, ja. Nei, for kvarter ut i andre omgang så er samme Karlseng Utland på farten igjen, knuser Hanna Dahl i en duell der og stonger inn 2-1. Og derfra ut så har vel Hima-laget stort sett kontrollen? Ja, de har jo da. De var bedre enn oss etter da, så ja, det var nå for så vidt en fortjent seier, men ja. Vi må jo likevel dvele ved 3-1-skåringen, 3 minutter før slutt. Jeg tror nesten de aldri har sett et klarere frispark til keeper. Ja, nei, det var, det er som du sier, jeg skjønner ikke helt avgjørelsen til dommeren, så det var litt kjipt. Det drepte liksom litt kampen, og vi hadde fortsatt håp på 2-1, men når det blir 3-1 der, så er det litt sånn vanskelig å komme tilbake. Så det var litt kjipt, det var da. Men hadde det der skjedd i Eliteserien fra herrer? Dommeren hadde blitt omringet, og de hadde nekta å slutte å krangle, for det hadde gått et kvarter. Ja. Det ser nesten ikke særlig protester. Er en bare snillere i damefotballen og bare godtar dommeren sin avgjørelse? Jeg vil ikke si om jeg godtok. Vi hadde jo folk som gikk bort og måtte snakke med dommeren, men jeg følte bare det er ikke vitsig, fordi at når dommeren gjør en avgjørelse sånn, så er det jo så er det gjort, og så får du heller bare håper det får konsekvenser liksom, til neste gang, for det, ja, det er jo ikke greit at det blir gjort så store feil. Men akkurat der og da så savner du VAR i damefotballen? Ja, det gjør jeg absolutt, i hvert fall når du ser på bildene etterpå hvor tydelig det på en måte er. Så, ja. Men i og med at Rosenborg er bedre enn dere nå i helga, mangler dere det litt ekstra i forhold til Rosenborg og Vålerenga for å ta det gullet, eller mener du altså at dette fortsatt kan skje? Men fortsatt kan det skje, men jeg føler Rosenborg og Vålerenga, de har liksom vært hakket mer solide enn oss, de har da. Så vi har gått på litt for mange smeller i løpet av sesongen, men jeg synes vi har fremdeles gjort en veldig bra sesong. Og håpet er der enda om gull, så vi får bare se de to siste kampene, det blir veldig spennende. Du har hatt et par halvtøffe uker i det siste, Olav. Du ble skadet på A-landslagssamling og måtte bryte av den og reise hjem igjen. Og nå altså dette leietapet i den viktigste avvarsingskampen du har spilt noensinne. Men for å ta det med A-landslaget, likevel det må ha vært en stor opplevelse og inspirerende å være med landets beste spillere. Ja, det var veldig kult og veldig inspirerende. Jeg kom utenfor med mer motivasjon enn jeg har hatt, og det var kult å få trene med så gode spillere, så jeg har sett opp til lenge, så ja, det var veldig kult. Og legg høner, den er friske for lenge siden, og du er klar til å la alt dette vondet gå utover Klepp nå til helga. Ja, absolutt. Veldig klar. Da har vi hevet jakka og forflyttet oss innendørs avslutningsvis i sporten i dag. Ole Tveten på Avaldsnes, selvsagt skuffet etter tapet for Rosenborg. Det var jo den viktigste Avaldsnes-kampen på, jeg føler, et år omtrent.
må Avasens innrømme at de kneppe bedre, Vålerenga og Rosenborg, som de tapte for i helga? Ja, jeg tror nok hele strukturen i de to klubbene er nok bedre fra alt fra infrastruktur til bredde i stall og så videre, er nok kneppe bedre, men det har nok vært kjekt når Avasens har kunnet uppe seg med de sånn som de har gjort nå. Men de har selvsagt teoretiske muligheter enda til å klare dette her. En annen ting når det gjelder Avasen som ikke har vært innom den siste uka. Thomas Dahle, må kunne si suksesstreneren Thomas Dahle, har enda ikke fått forlenget kontrakten sin. Han går litt og tripper og venter på det. Er det merkelig at det ikke har skjedd noe enda? Ja, nå kjenner jeg ikke med de indre prosessene i Avasnes og så videre og så videre. Men jeg ser jo at han kommenterer litt selv at han venter på noe fra dem. Jeg synes jo for øvrig han har gjort en meget bra jobb. Jeg synes det er mye mer harmoni, ro og kontinuitet, ikke minst i forhold til spillerlogistikken, altså mer lokalt. Så jeg synes jo det preget som han har vært med å sette har vært veldig, veldig bra. Sånn sett utenfra så synes jeg jo det er veldig merkelig at Avasnes ikke gjør noe i forhold til Thomas Dahle, fordi at nå har de virkelig hatt muligheten til å være tidlig ute, skapt ro, ikke det tullet som skjer nå med media og så videre og så videre. Da kunne de fått close den, sånn at de kunne bygge inn mot neste år, og kanskje vært med enda lengre i gullkampen til neste år. Men nå ordner seg. Det blir han som trener de neste år, tror du ikke det? Ja, noe annet vil jo selvfølgelig overraske meg, men som sagt, jeg synes jo at den skulle jeg ha close for lenge siden, sånn at Thomas får ro, klubben får ro, og de får ro til seg til å hente nye spillere og så bygge til neste år. Litt tilbake til FKH-kampen. FKH tapte altså 1-0 for Ålesund. Jeg har nettopp tørka. Jeg har aldri opplevd verre vær på stadion. Var det et rent arbeidsuhell? De hadde jo masse sjanser og sånt. Ingen grunn til bekymring? Nei, bekymring skal ikke legge så mye i det, men av og til skjer sånne kamper. Jeg frykter foran at det har fått et lite bananskrell akkurat denne kampen her. Men så er det jo såpass dominerende FKH at de burde jo fått mye mer ut av det. Men jeg tror hadde de fått et tidlig mål, så kunne det blitt stygt da. Men når de var uheldige i de avgjørende situasjonene, så fikk jo Ålesen mer og mer selvtillit og mer krefter, så det blir plutselig, noen kamper blir bare sånt av og til, og dette var en av dem. En av dine ekspertkollegaer her i TV Haugland, Tom Onnes, sier at han tror 28 poeng holder. De har berget plassen allerede. Er du der, eller? Ja, plassen har de berget. Om det er 28 eller 29, det er ikke jeg så opptatt av. Jeg er mer opptatt av at det er laget som kommer bak. Det er såpass svake at de har ingenting de kan trua med. Så plassen er berget. Nå er det liksom, jeg synes fortsatt at FKH skal se oppover og rundt 8. til 6. plass. FK Haugesund kan uansett definitivt berge plassen hvis de slår Brann i Bergen på lørdag med Erik Horneland på benken. Lenge siden du har snakket med han, eller? Ja, jeg snakket med han i forrige uke, så jeg har en dialog med han da. Så han koser seg i Hansa-byen? Ja, så vidt han sa, så stortrives han. Så det skal bli litt av en kamp. Ja, Horneland fortjener jo litt medgang nå, men ikke akkurat lørdag så kommer. Vard slo Sotra 3-2 på lørdag. Det lykkes ikke også å få inn Vard-folk akkurat på dette tidspunktet i dag, så da får du snakke litt om det. Erling Flott ved Myklebust skårer 2 av målene. Det ene på straffe, mens den innlånte stordingen Simen Grov skårer det 3. Voldsomt viktige seier for Vard, for nå henger de fortsatt med i kampen om oppbruk. Ja, jeg tror det var en ekstremt viktig seier for Vard, for hvis ikke så hadde det blitt en veldig tunge høst med de siste kampene som gjenstår. Nå er det fortsatt håp om en kvalifiseringsplass. Forklar hvor tett det er i toppen der nå. Ja, nå har jo Egersund ligger foran på andre plass med bedre målforskjell, og så har du Asker, og så har du Vard, alle på 31, og så har du Arendal, som er på 28, men en kamp mindre spill. Så det kan faktisk være 4 lag som kommer opp i 31 poeng foran de to siste kampene. Det blir jo vanvittig spennende. Vard henger med ennå, altså. Når det gjelder eventuelt Vard-opprykk, da forresten, vi har jo diskutert det tidligere og snakket med Kolbjørn Fosen. Han sier at de skal ikke gjøre den samme tabben så tidligere. De skal ikke handle inn svensker og dansker og bruke masse penger. Da skal de bruke sin egen stall røffelig. Hvem holder eventuelt Obos-nivå i Vard, hvis de skal klare seg med sine egne? Ja, for det første vil jeg jo si at den innstillingen og inngangen til en eventuelt Obos-ligaspill er rett. Altså, du må bruke det du har, så kan du jo se på det du har. Er de gode nok, eller kan de bli gode nok? Og det er jo en del med potensialet, men de som kan gå inn per dags dato er nok Thomas Kinn kan gjøre en jobb. Jesper kan nok gjøre en jobb.
Roy kan for så vidt gjøre en jobb, er godt trent og holdt seg godt i år. Så må vi faktisk ta med Kolla, kan gå inn og styre den der med økte treningsmengder og god faglig tyngde, så kan han faktisk være en viktig faktor for at de kan se ok ut. Men det er ikke så mange flere der som per dags kan gå inn, men det er mange i stallen som har potensialet til å klare seg ok i Obos-ligaen. Og politikken til hverdag, så den er du enig i at det sats på våre egne? Ja, den har egentlig ikke noe valg heller i forhold til økonomi, så det er rett i inngangen. Helt til slutt da, Avaldsnes, har de fortsatt sjanse på gullet? Verd, kan de rykke opp, holde FK plassen? FKH holder seg med god margin. Avaldsnes, de har mer enn nok med å sikre seg bronsen, med tanke på at Lillestrøm som kommer bak har to veldig lette kamper, så jeg tror faktisk at bronsen er den de må sikte seg på, og Vard klarer dessverre ikke kvalifisering. Vi får se om de tipsene går inn. Det var i hvert fall det vi hadde i sporten i dag. Programmet presenteres av Eiendomsmegler A, Haugesund Toppidrettsgymnas HTG, Assist, Leirvik Ur og Vikanes Bungum.